Det var Akerselven som ga kraften til Bjølsen Valsemølle. Det har vært møller her i 700 år før Bjølsen Valsemølle. Mølleanlegget består av en rekke bygninger helt fra den første tiden og frem til siste byggetrinn fra 1980. Den store bygningen mot Sandakerveien er reist i 1893 og påbygget i 1907, og bygget på en etasje i 1915. Den blir fremdeles brukt som ferdigvarelager. Utsikten fra toppen av siloene er enestående. Den store gule bygningen til venstre er administrasjonsbygget, som også huser kontorene til Møllesentralen IS. Så dukker vi ned i juvet mellom den gamle pakkhusbygningen til Bjølsen Mølle og bygningen for Bjølsen Valsemølle. Boligen til brukseier Ole Amundsen, som eier av Bjølsen Mølle, står der fremdeles. Da Bjølsen Valsemølle kom i drift i 1896, overtok Gustav Martinsen huset. Sønnen Theo Martinsen bygget dette huset i 1902. Huset er omgitt av en stor engelsk hage. Glasshuset, bygget ca. 1850 og senere ombygget, ble brukt til bolig av ansatte i produksjonen. Dammen er fra 1906. Opprinnelig var det tre fall som da ble bygget sammen til ett. Fallhøyden er 16 meter. Den gangen var normalvannføringen 5,4 kubikkmeter. Det vi ser her er ca. 1 kubikkmeter. Dammen ble restaurert i 1989. Den gamle smia fra 1898 ligger helt inntil dammen. I dag brukes den underste etasjen som snekkerverksted, trykkeri og kontorer. I 1984 ble bygningen påbygget en etasje for å gi plass til et mekanisk verksted. Det lille huset helt nede ved vannflaten er en av de to målestasjonene som er igjen i Akerselven. Også dette huset ble opprinnelig bygget som bolig. Helt til venstre er renseribygningen, lenger nede møllebygningen. Denne er bygget i 1896. Dette er rester etter det opprinnelige vanninntaket. Turbinrøret og inntaket fra 1906. I 1947 eksproprierte Oslo kommune vannrettighetene i hele Akerselven. Likevel var turbinanlegget i drift frem til 1964. Utløpet kan være fra Sandaker byggmølle, trolig fra 1850. Bygningen over er kornsiloen fra 1926, ombygget til melsilo tidlig på 1960-tallet. Stallbygningen fra 1899. Det var staller både i første og andre etasje. På toppen var det høyloft. Nå er det garderobe og kantine i bygget. På veggen henger Bjølsen Valsemølles gamle matklokke. Møllebygningen til høyre, i midten tankbilutlastningen. Til venstre er det gamle pakkhuset. Møllebygningen sett fra møllegården. Så er vi tilbake til vanninntaket. Francis-turbinen, som ble levert fra Kværner Bruk i 1906, står fremdeles på plass. Opprinnelig var den på 1000 hestekrefter, men løpehjulet ble skiftet i 1936, og da økte ytelsen til 1200 hestekrefter. Lysanlegget er også fra 1906, selv om regulatoren er fra 1925. Turbinen med tilhørende generator er på 30 hestekrefter. Hovedakslingen var i drift frem til 1964. Akslingen er vel 50 meter lang, for størstedelen med en diameter på 150 millimeter. I 1947 ble det satt inn en stor elektrisk driftsmotor for møllesystemene, som ble brukt når det ikke var tilstrekkelig vann. Etter 1964 var det bare elektrisk drift. Transmisjonene til valsestolene i Vetemøllen.
Akslingen trolig fra 1906. I 1919 ble den første vetemøllen installert. Transmisjonene for rugmøllen muligens fra 1919. En av valsestolene stoppet midlertidig for reparasjon ved at remmen hektet av. Den legges på igjen i fart. Mellom de fem etasjene fra kjeller til loft det en paternosterheis. Den grønne delen av siloanlegget fra 1939. Det en av de første siloene som bygget med glideforskalling. Den grå delen fra 1980. Det tre siloer som rommer 32 000 tonn korn. Kornet eies av statens kornforretning som betaler lagerleie. Kornmottaket ligger i den nyeste kornsiloen. I år, altså i 1991, det ca. 30% norskavlet korn og 70% importert korn, hovedsakelig fra USA og Kanada. Importkornet kommer med båt til siloene på Hvitbetangen. Derfra går det med bil hit opp. Kornet går først til en vekk, så går kornet videre til en siloaspirator som skiller ut de lette og store partiklene som hams og agner. Det tas prøver kontinuerlig. Prøvene går med rørpost til laboratoriet på den andre siden av Akerselven. Kornet transportert til silotoppen på siloen fra 1980 med en elevator. En transportør, eller en redler som vi sier, transporterer kornet over hele silotoppen. Kornet tas ut i bunnen av siloen og transporteres til en blandesilo med redleren som vi ser nederst. Nederst i bildet ligger hovedredleren som går gjennom hele anlegget. Den kan transportere 120 tonn i timen. Over den ligger redleren for silo 2 fra 1939 med tilhørende drivstasjon. Vi nå kommet til bunnen av silo 3 fra 1901. Den tverrgående redleren tilhører denne siloen. Det loddrette røret uttak for korn til hovedredleren. Midt på bildet forsvinner den til etasjen under. Ved enden av hovedredleren sitter drivstasjonen for den siste tredjedelen av redleren. Kornet overføres til en koppelevator. På toppen av koppelevatoren drivstasjonen plassert. Herfra går kornet videre med en redler til toppen av blandesiloen, som består av mange små celler hvor de forskjellige kornsortene blir lagt inn. Så vi kommet til bunnen av blandesiloen. Fra hver celle det flere utløpsrør for å sikre et jevnt uttak. De blå boksene, som vi kaller prosentapparater, sørger for riktig mengde korn fra de forskjellige cellene. I en kornblanding kan det være fra 1 til 8 slag korn med forskjellige egenskaper. Før kornet går til rensing blir det veiet. Vi har både en eldre mekanisk tippvekt og en moderne gjennomstrømningsmåler for korn som tilhører hvert sitt rensesystem. Filter for å skille ut støv fra transportluften før den går inn i sirkulasjon igjen. På toppen av støvfiltrene det en luftspyler for å holde filterposene rene. Vi nå kommet til finrenseriet.
Aspiratørene tar ut store forurensninger som maiskorn, pellets, strå og mindre partikler som bruddkorn, sandkorn og hams. Steinutskilleren tar ut småstein. Skivetriøren tar ut bruddkorn og frø og havre. De riktige kornene blir løftet opp og går videre i systemet. I ultratriøren går kornet inne i sylinderen, riktig korn løftes opp og korn med feil skilles ut. Dette er kompressorene for transportluft for transport av korn til og fra liggebeholderne og videre til møllesystemene. Før malingen fuktes kornet slik at det inneholder ca. 16% vann. Før vanntilsetningen måles vanninnholdet i kornet. På toppen av nybygget fra 1928 foregår vanntilsetningen. Etter fuktingen må kornet lagres i 10-15 timer i liggebeholdere for at fuktigheten skal trekke godt inn i kornet før formalingen. Transportsystemene får fuktet korn inn til liggebeholderne. Fra liggebeholderne går kornet videre til møllen via en utmater ned på en sluse og til en skruetransportør. Kornentoleterne brukes for å åpne og suge bort korn med skadedyr. Før kornet går til maling, blir det veiet i en slik vekt for hvert møllesystem. I alt 5 vekter. Vi skal nå ta en tur gjennom alle etasjene, eller loftene som vi sier. Vi starter med transmisjonsloftet nederst. Så kommer vi til valseloftet med kontrollrommet. Deretter kommer vi til rørloftet. Så kommer vi til pussloftet. Sikteloftet er det neste, og til slutt er vi på siktetoppen. Tilbake på valseloftet. Først kommer vi til valsestolene i vetemøllen ved siden av rugmøllen. Videre til grøppmøllen. De eldste valsestolene er fra 1925. Vetemøllen sett fra motsatt side. Så beveger vi oss videre til semulemøllen som ble installert i 1960. De 11 valsestolene i semulemøllen som valer durumvete til spagetti. Innerst er styretavlen til semulemøllen. Rugmøllen med valsestoler hovedsakelig fra 1930- og 1950-årene. I første malepassasje kommer kornet inn over matevalsene. Kornet før malingen og etter første malepassasje. Skiftformannen ved vetemøllens styretavle i kontrollrommet. På motsatt side er det en liten kontorplass med det nye datasystemet som styrer kornstrømmen fra lagringssiloene til blandesiloen. I den første malepassasjen skjæres kornet med grovriflede valser. Valsestolene har forskjellige valser, det er grovriflet til finriflet og til slutt glatte valser. Etter hver malepassasje tas det ut mel i siktene.
kraftoverføringen fra akslingen i etasjen under valsestolene. I de grønne rørene i bakgrunnen suges godset opp til siktetoppen. Under valsestolene starter transportstrengen som fører malegodset 6 etasjer opp. De fraksjonene som har gått lengst har vært 17 ganger på sikteloftet. I syklonene øverst skilles transportluften ut, og godset går ned i en sluse som regulerer en jevn strøm videre i systemet. Det er i alt 64 sykloner med tilhørende sluser til vetemøllen. Malegodset faller ovenfra gjennom sikter og andre maskiner. Det skal vi komme tilbake til. I etasjen under er sikteloftet. De forskjellige fraksjonene fra siktene sterkt forstørret. Dette er fra den første malepassasjen. Siktene skiller fra hverandre de forskjellige fraksjonene og styrer dem ned i bestemte løp til neste valsestol, alt etter grovheten. Melet som skilles ut går til melsiloen. Dette er de eldste siktene vi har. Sikterammene ligger i smale skuffer som synes på sikten. Vi har alltid tilgjengelige reservesikter fordi siktedukene slites og må skiftes. Produkter som ikke kan siktes i en plansikt blir siktet i disse vibrosiktene. Trappen mellom sikteloftet og pussloftet. For å skille kjernepartiklene fra skallpartiklene brukes pussmaskiner. Dette er produktet før og etter pussmaskinene. De store runde beholderne er posefiltre for transportluften. De holder tilbake de fineste partiklene i melet. Skall, eller kli, går til disse klipiskerne, hvor siste rest av mel tas ut. For å modne melet blir det tilsatt askorbinsyre, som er det samme som C-vitaminer, i dette apparatet. Melet faller derfra ned til melskruen nederst i bildet. De forskjellige møllesystemene har hver sin farve på rørene. Dette er fallrørene for rugmøllen, og dette er fallrørene for smulemøllen. Det ferdige melet kommer først til disse mellombeholderne. De er 15 meter høye, og vi er nå nede ved bunnen. Fra bunnen av mellombeholderne tas melet ut og transporteres videre til den store melsiloen, som rommer i alt ca. 5000 tonn mel. For å transportere melet rundt i systemet har vi en del lavtrykkskompressorer. Så er vi kommet på toppen av melsiloen med nedløpsrørene til de enkelte cellene. Melet tas ut i bunnen av siloen. Herfra går melet til posefyllemaskinene, sekkefyllemaskinene eller til tankbilutlasting. Melet går gjennom en kontrollsikt før det blir fylt i poser. I midten og til venstre står forbeholderne til sekkefyllemaskinen. Til høyre forbeholderen til sjakkelfyllemaskinen for gryn. I samme etasje er viftene som skaffer undertrykk for filterne, som holder tilbake restmelet i luften før den slippes ut. Vekten sørger for at det kommer 40 kilo mel i hver sekk. I etasjen under står sekkefyllemaskinen. Når sekken er full, faller den ned i etasjen under og derfra til lageret hvor sekkene blir palettert. Derfra transporteres pallene automatisk ned til ekspedisjonen i første etasje.
Heisen og robotvognen er programmert til å hente fra lageret og sette pallene på riktig spor etter kundens bestilling. Til slutt kommer sjåførene og henter pallene på anvist spor. Fyllemaskinen for 1 kilos poser lager først posene fra ferdigtrykket papir på rull. Posen brettes og limes. Deretter legges det i ca. 1/3 fra hver av de 3 forbeholderne. Så veies posen, og til slutt legger etterdosereren i det som mangler. Skulle det likevel være en pose som ikke har riktig vekt, blir den automatisk kastet ut. Til slutt blir posene lukket og går videre til omslagspakkemaskinen, hvor 10 og 10 poser blir pakket i en pakke. Vi har også en pakkemaskin for 2,5 kilos poser. Den pakker bare siktet hvetemel. Den er helt lik den andre pakkemaskinen. Fire og fire poser blir pakket i plast som blir krympet. Etter paletteringen blir posene omviklet med strekkfilm for å holde posene på pallen. Noen få produkter blir pakket i pappesker i en sjaktelpakkemaskin. Sjaktelene kommer flate, brettes og limes før de fylles. Etter fyllingen settes sjaktlene i pappesker. I kjelleren på kornsiloen leieformales soya for apotekernes laboratorium. Grovknust soya kommer fra Denofa i Fredrikstad. Produktet før,
og etter formaling. Rengjøring er en viktig del av de daglige gjøremål. Dette er skallemaskinen, og dette er kuttemaskinen og sikten for byggryn. Cirka 20% av kornet som kommer er skallpartikler og lignende. De pelleteres i disse pelletspressene, hvor det tilsettes vanndamp fra denne kjelen for å øke kapasiteten. Produktet selges som dyrefôr. Vi er nå kommet til et helt annet sted i møllen, riflesalen. Dette er et lite verksted for vedlikehold av valseblokker og sikterammer til plansiktene. Gammel duk fjernes, og ny legges på. Vi har også et mekanisk verksted som har ansvar for vedlikehold av hele produksjonsanlegget. Det gamle snekkerverkstedet er fremdeles i bruk. Gjølsen Valsemølles laboratorium er et av de eldste møllelaboratorier i verden. Alle råvarer blir kontrollert før bruk. Det tas også ut prøver under prosessen, og til slutt prøver av de ferdige produktene. Mel fra dagens produksjon blir kontrollert og prøvebakt. Så går varen til våre kunder. Melet som fylles i tankbilene veies på en brovekt. Vekten blir registrert. Gjølsen Valsemølle er Nordens største matmelsanlegg. Vi produserer ca. 30% av mel til det daglige brød i Norge.